Det blir så meg. Ja, vi skal fikse det. Vi ordner festen. Jesus, ja, ja. Ja, ja, ja. Nå skal vi ut og drikke. Ja, herregud. Det skal vi, love deg. Det også. Det vi. Selvfølgelig. Hva er det spørsmål? Vi er jo partypip. Lote har vel... Han har vært på pub i hele dag. Så vi får se. Jeg har aldri festet med Lotus før, så kanskje han det. Petter hadde noen festen allerede. Hvor lenge siden? Jeg tror hun har veldig lys stemme. Veldig kule. Og du begynner på L. Lydik, Maisy! Kjæresten til Leo Arkic. Men nå er det noe av det fineste jeg har sett på veldig lenge. Det dummeste spørsmålet jeg har fått på lenge. Det er ikke noen tvil om. Hvem blir det da? Nei, vi satser på noen politiutrykninger bare til å bruke i den. Er det du som vinner festen? Ja. Men ikke her. Hva som vinner festen? Er det deg? Meg. Det må jo være han lort, da. Jeg kan ikke tenke på noen andre enn han. Hvis han ikke bare ligger og sover et eller annet sted. Hvor ble Lili? Nei, det er ikke meg. Jeg trodde Lotepuss, men jeg tror han sover et for en time siden. Det er Fabian og Eli og meg. Altså, nå står jeg med Nadia da, så vi begge er vel... Hun er i hvert fall mye bedre enn hans enn meg, men... Jeg tror det vi skal ta festen her. Er det du som vinner festen, Nadia? Tydeligvis er det sånn jeg vennlet meg. Jeg har allerede nytt å nasse og kosse seg. Nei, det aner jeg ikke. Jeg tipper Lotepuss. Frode, de fleste vi har snakket med i dag, de sier at du vinner festen. Stemmer det? Ja, vi har ikke tenkt meg. Det er noen Lini Meister som tar den. Hun er jo Meister uansett far. Det blir Lini som vinner. Lini, hun vinner uansett festen, så er det ikke det. Det var det jeg sa. Han vet, smart mann. Men det er en delig pris. Jeg må jo passe på å gjente henne.